Det er kjekt at det er så mange som setter sånn pris på det jeg gjør. Det er veldig kjekt, og et privilegium å ha. Hva hvis du ikke liker kjekt for Gjengedal på det blå rommet? Det her var ikke kjempeskøy. Jeg har nå tenkt å feire jula i Ichos skrikmaleri. Selv om du kunne kanskje tro det, så blir det nå å feire jula med nærmeste venner og familie i Gullstein. Ikke Ulstein, Ulsteinvik, med Gullstein og Gullsteinvik. Ikke sant, Alnes? Der ja, det er som alltid kjekt å se hvor du koser deg, Alnes. Leifen på sitt beste, vet du. Julemiddag, det går mest i pinnekjøtt, tenker jeg, men en ørliten mix kan vel ikke skade, så har jeg litt ribbe med, og ja, det er litt sånn både og. Det er ikke til å komme vekk fra det. Han må være litt sånn nok chill, relaxed og laid back for å greie å oppnå litt Watch and learn. Watch and learn. Ja, men før jeg og mine nærmeste venner og familie setter i gang med julemiddagen og den slags, så bruker jeg å sette oss ned med hver vår kniv og gaffel, og så er det bare å manne seg opp, vet du, og stålsette seg med. Nå skal det etes. Ja. Så har vi juksa litt. Ja, med litt av persilla, så kan jeg flaksa opp i håret. Jeg kan daske i bordet så det knikk i to. Før du kan drysse litt sånn moderjord fra potteplante opp i håret dine også, Karsten. Ikke det litt kjekt da? Nei, men vi sjåes i 2023. Det kan du bare rekne med.